Velkommen til ATV. I anledning Øyahuset sitt 10-årsjubileum skal vi nå vise jubileumsfilmen til Dag Vidar Hopøy. Dette vil bli vårt første innslag denne kvelden. Vi skal nå være med på en liten rundtur gjennom noen av aktivitetene på Øyahuset en uke i mai 1992. Hver dag er det full aktivitet nede i kjelleren. To barngrupper, lekeskole og miniklubb har holdt til her nede siden huset ble åpnet. Oi, det var da en fin tippe kaffe noter, jo. Åh, så flotte noter! Hæ? Der. Det var en sånn en fin. Jeg tegner der, jeg. Du må tegne sånn litt. Tegne på grunnen der. Er det det? Ja, nå skal vi spille. Klubbdrift er en viktig del av virksomheten på Øyahuset. Juniorklubb, seniorklubb og selvdrevne ungdomsgrupper gir et godt fritidstilbud til mange unge på øyene. Skipet Vorse har mange aktiviteter på huset. Utover driften av den populære kaféen har de også tilbud som fotpleie, middagsutkjøring, diverse kurser og andre aktiviteter for de eldre. Pensjonistforeningen på Øyane er også en jevnlig bruker med ukentlige møter og sosiale sammenkomster. Så du gerne må komme og så nej, så snart. Så tak for det. Så snart. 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 Så snart
åpningssangen før vi begynner å gå videre i programmet. Alle kan den. Bydelens slag og foreninger finner huset som sitt naturlige samlingspunkt. Alt fra speideren via korps til velforeninger bruker huset flittig. Prikk, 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 prikk. Slutt. Alltid beredt. Thank you.
Eldreprosjektet på Øyane et tverretatlig prosjekt, hvor sosial kontakt på tvers av generasjonene en viktig del. Har du If you don't have any art, you're pretty much lost.